And a happy new year. Hallo folkens, dette her blir en veldig, veldig spontan video, nettopp fordi at jeg fikk lyst til å lage en video, og jeg vet at jeg har veldig mye å si om akkurat dette her. Derfor så har jeg ikke skrevet ned noen stikkord, jeg har ikke skrevet noen manus, jeg har ikke skrevet noe som helst ned. Jeg tar det bare på sparket. Jeg får veldig ofte spørsmål om, hei, jeg er den og den og den, og jeg lurer på hvordan er det jeg starter en YouTube-kanal? Jeg har hatt lyst lenge, men jeg vet ikke hvordan jeg starter en YouTube-kanal. Hvordan starter jeg en YouTube-kanal? Så basically så tenkte jeg bare å fortelle dere på en måte min vei og mine tanker og hvorfor jeg har gjort som jeg har gjort og hvordan det har fungert for meg og så videre. Det er ikke så komplisert som det man skal ha det til, ser du. So I think we just hop into the video. Jeg husker når jeg startet med YouTube, så var det ikke så veldig mange i Norge som gjorde det. Eller det kan hende at det var mange som gjorde det, men det var ikke så utbredt. Det var ikke så mange som visste om at YouTube var en greie. Altså da, det som å drive en kanal da, liksom, i Norge. Sånn som for eksempel Camilla som drev med YouTube for 5-6 år siden, bare her er en greie i Norge, liksom, fant hun ut for noen år siden, liksom. Så når jeg startet, jeg startet med sminkevideoer, fordi det var sminkevideoer jeg så alle andre jenter drev med, og da tenkte jeg, ok, da er det det jenter liksom skal gjøre her på YouTube. Jeg snakket veldig annerledes. Jeg var veldig mild og veldig snill, og jeg banna ikke. Hallo! Velkommen til dagens video. Jeg prøvde å tulle litt, men jeg klippte mye bort, for jeg tenkte at herregud, det er jo ingen andre som gjør det der. Hvorfor skal jeg gjøre det da? Altså, jeg vil ikke være annerledes, liksom. Men etter hvert som månedene gikk, så begynte jeg å tulle mer og mer, og jeg fikk mer og mer positiv feedback på at du er morsom, eller jeg liker humoren din, eller faen, du er så avslappet foran kamera, så chill, du har fått en ny abonnent, liksom. Og det synes jeg var utrolig kult, at jeg kan være 100% meg selv, og folk synes at jeg er morsom, folk godtar meg for den jeg er, liksom. Ikke det at jeg var så hyped etter å få den bekreftet. Men det var gøy da, å få høre at folk liker deg for den du er. Så det ga meg absolutt motivasjon til å fortsette videre med YouTube. Så jeg begynte å filme med et ganske skittig kamera. Det var ikke mye flipscreen eller noe, så jeg skrev litt sånn kryss på veggen der, sånn med høyden min, og så måtte jeg gå bak, og så måtte jeg stille kameraet etter det krysset. Og så måtte jeg holde hånda mi sånn for å få fokus, vi hadde ikke autofokus, så lyden sugde drit. Jeg har også handlet en del på en... Og sånn hadde jeg det egentlig cirka et år. Og på et år så fikk jeg kanskje 5-6 tusen. Nei, jeg hadde mindre. Jeg hadde 4 tusen, tror jeg. Noe som er sinnssykt stort. 4 tusen er fryktelig mange mennesker. Så det jeg egentlig basically vil si da, og som jeg sier til de fleste som spør meg når de sier at de vil starte med en YouTube-kanal, jeg tror det at folk blir veldig sånn, å herregud, fordi de største YouTuberne i Norge har pro-kamera, de har bra setting, de har bra lys, de har mic, de har softboxer, de har alt, ikke sant? Jeg bryr meg enda ikke den dag i dag om at jeg har en ujevn, stygg bakgrunn. Jeg har ikke skaffet meg mic enda. Softbox kjøpte jeg for 3 måneder siden eller noe sånt. Og et kamerastativ fikk jeg til jul. Noe som jeg enda sikkert ikke hadde kjøpt enda, liksom. Så det første tipset jeg har lyst til å gi til den som har lyst til å starte en YouTube-kanal, det er å ikke ha for høye forventninger til deg selv. Ikke sammenligne deg med de største YouTuberne. Det jeg ser etter i en YouTuber, det er at den YouTuberen har personlighet, og ikke sitter rett opp og ned, sånn som jeg gjør nå, og basically veldig mange andre av mine videoer nå, når jeg tenker på. Det viktigste for meg i en YouTuber, er at den YouTuberen har karakter. Bra utstråling er underholdende å se på, fordi at hvis du har dritbra utstyr til flere tusen kroner, men du er så kjedelig og har ingen karisma, nei, da klikker jeg der ute, da har det ikke en dritt å si. Så det er vel egentlig basically det første rådet jeg vil gi deg, for at hvis man skal drive og se opp til andre personer, altså selvfølgelig, det er lov å ta inspirasjon, det er lov å bli motivert av andre YouTuber, for all del, men ikke sammenligne dine videoer med andre sine videoer, for hvis man hele tiden søker etter det å bli bedre, og bli bedre, og bli bedre, og bli bedre, så har du mistet hele poenget med YouTube. Grunnen til at jeg startet med YouTube er fordi at, sånn som jeg har sagt, jeg har veldig sterk ADHD, og jeg elsker å prate, jeg elsker å prøve å formulere meg, jeg elsker å utfordre meg selv, jeg elsker å nå ut til folk, jeg elsker å bruke stemmen min, jeg elsker å ytre mine meninger. Det er derfor jeg driver med YouTube, og når man har en sånn brennende lidenskap for en ting, så blir det mye mer fengende, mye mer fangende. Det fanger publikum da, på en helt annen måte. I stedet for at jeg skulle sitte rett opp og ned og sagt «This is in my makeup bag», eller «Sånn sminker jeg meg», liksom. Jeg vet at det er mange som elsker sminkevideoer, det er ikke noe imot det, men for meg så gir ikke det et bilde av en person da.
Og jeg vil gjerne kunne lese en person, jeg vil gjerne kunne, ikke lese personen, men jeg vil kunne gjerne se hvem er dette her, liksom. Og det føler ikke jeg at jeg får ut fra en som sminker seg, eller bare driver med sminke. Men det er min mening. So not get offended if you are doing makeup videos. Jeg har basically nesten aldri, og jeg gjør det ikke, tenker ikke sånn 100% nå heller, på at YouTube har blitt jobben min. Altså det er bare nå, de siste par månedene, jeg har begynt å tenke at jeg vil legge opp annenhver dag, eller jeg vil legge opp hver tredje dag, som jeg har strevet med en periode. Og jeg tror også at det har på en måte gitt et, hvordan skal jeg si det? Dere har på en måte, jeg føler at på en måte ting blir litt mer ekte når jeg ikke har, fordi jeg setter aldri opp ting. Jeg på en måte, sånn som nå, jeg bare setter meg ned, og så bare prater jeg fra hjertet, og det er det som er ekte. Hvis man på en måte, jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det, men hvis man har liksom et ferdigskrevet manus, og bare, ikke sant, så får jeg en følelse av at, ok, dette her er så, det er så setup, det er så satt på plass, at sånn skal det være. Tips nummer to, eller tre, eller noe, det er å prøve å finne ut, altså prøv deg fram. Hva er det du er komfortabel med å gjøre foran kamera? Jeg var ikke komfortabel med når jeg drev med sminkevideoer, men jeg prøvde meg fram, og jeg fant etter hvert ut av at det ikke var noe jeg trivdes med. Jeg synes ikke det var noe gøy, jeg hatet å redigere de. Men jeg prøvde meg fram, og jeg tror at det er veldig viktig uansett hva du velger å gjøre. Om du synes at fotball virker interessant, liksom, så prøver man det ut, og så finner man ut at nei, det var ikke noe for meg, eller håndball, eller svømming, eller blogg, eller YouTube. Ikke sant? Og jeg tror folk bare må slutte å ha en sånn oppfatning av det er YouTube. Nei, YouTube er hele verden. Dere kan gjøre hva som helst. Du kan pierce kompisen din i øret på fest på fylla og få en viral video, liksom. Jeg har ingen faste kategorier. Jeg har ingen smink- og skjønnhetskanal. Jeg vil ikke si at jeg er en ren humorkanal, for jeg gjør masse vlogger. Jeg vil ikke si at jeg er en fashion-kanal. Jeg er ikke noen kleskanal, jeg er ikke noen hårkanal. Jeg er ingenting. Jeg er alt mulig, bare med en veldig stor dose selvironi og mye humor. Det er meg! Så jeg tenker, senk skuldrene, slutt å tenke at jeg vet hva jeg vil gjøre, jeg må finne ut hva jeg vil gjøre, jeg vil sette opp en plan. Nei! Nei! Du har jo disse OCD-menneskene som er nødt til å ha full kontroll på alt og, ikke sant? Men da tenker jeg at da mister du hele poenget med YouTube da. Men du kan prøve deg fram, og til slutt, jeg lover deg, så finner du en ting som du synes er interessant. Og det er ikke sånn at YouTube er for alle. Blogg er ikke for alle. Fotball er ikke for alle. Tennis er ikke for alle, ikke sant? Du må ha en brennende lidenskap for det. For det er også noen som har kommet til meg og sagt at jeg har drevet en YouTube-kanal noen måneder og jeg har bare 50 abonnenter, liksom. Ok, men da er det et eller annet som må forandres. Enten så er det du som ikke har nok brennende lidenskap, eller så er du dårlig på å markedsføre videoene dine, for det er veldig viktig. Det finnes drøssevis av Facebook-sider hvor du kan markedsføre deg selv. Det gjorde jeg veldig, veldig mye i starten. Jeg bare spamma. Jeg sendte videoen min til venner på chatten. Kan du dele denne videoen? Og så videre og så videre. Så vet jeg også at det er mange som ikke vil at venner skal se. Og jeg kan forstå at det er litt flaut og redd for at de skal vise den opp i klassen og så videre. Jeg kan forstå at det er kleint. Men hvis ikke du tør å være 100% sikker på det du gjør, så burde du kanskje enten vente litt, eller gjøre noe som du kanskje ikke synes er kleint at andre setter på, når du er i nærheten da. Fikk dere noe ut av den videoen her? Jeg vet ikke, jeg bare sitter og babler, men jeg føler det at YouTube er ikke så proft som det folk skal ha til. Det er ikke så, jo, det er vanskelig. YouTube er vanskelig, det er det. Men det kommer helt an på hva slags type mål du har med YouTube. Sånn som jeg startet med YouTube bare for at jeg ville ha et utspring, ikke sant? Utsprang, kanskje? Orddefinisjoner er litt vanskelig. Men jeg lover dere at uansett hva slags type hobby dere velger å ville starte med, så finner dere alltid ut av om det er noe for deg eller ikke. Og du vil alltid utvikle deg. Og du vil alltid finne nye veier å gå. Og du vil alltid finne andre ting å drive med. Kanskje ikke YouTuber nå, kanskje skriving er noe for deg. I don't know. Men bare ikke overtenk det å være en YouTuber. For noen så funker det, og for andre så funker det ikke. Og sånn er det bare. Jeg startet å redigere videoene mine i Movie Maker på min gamle, gamle HP-PC. Noen skole-PC som var dritt, og den var kjempetreig. Og videoene mine rendret dårlig, er det det man kan si. Det var i hvert fall jævlig dårlig kvalitet, og lyden ble sånn boblete. Men jeg likte det uansett. Jeg synes det var gøy. Folk hørte hva jeg sa, folk kunne se meg. Da var det godt nok. Men jeg bare synes det er så trist at nå som YouTube på en måte har blitt så stort, og det har blitt veldig mye mer proft enn hva det har vært da. Ikke proft sånn sett, men proft i setup på en måte da. Så føler jeg at folk bare, nei, det her blir for skummelt, jeg har drittkamera, jeg har ikke kamera i det hele tatt, jeg har mobil. Det er mange YouTuberer som bruker mobil, det er mange YouTuberer som ikke har mikrofon, jeg har ikke mikrofon, jeg bruker én softbox akkurat nå. Lys finner du alltid. Jeg brukte den første under dyna-videoen min, der brukte jeg TV-en. Jeg tok og koblet Mac-en opp på TV-en, og så hadde jeg et hvitt ark på TV-en, sånn at lyset ble, men
lyset flimret fordi at det kom fra TV-en, ikke sant? Altså, og det er ikke lenge siden, liksom. Men allikevel så er det min aller mest sette video. Fordi at jeg snakker om noe som interesserer meg, jeg snakker noe om noe som jeg brenner veldig for, da. Og hvis du er usikker på hva du brenner for, så kan du se om du finner motivasjon fra andre YouTuberer. Jeg bruker hendene. Men prøv å se om du finner inspirasjon, eller liksom, oi ja, det kunne jeg tenke meg å drive med, ikke sant? Etter hvert så vil du bare ikke tro at alt kommer sånn. Fordi for å bli en suksessfull YouTuber, så er du nødt til å jobbe ræva da, altså. Med mindre du blir shouta av Herman Dahl, liksom. Jeg vet ikke om jeg har shouta noen i det hele tatt. Herman, kan du shouta meg? Nei da. Bare ikke overtenk, ok? Senk skuldrene. Sett kameraet ditt eller mobilen din foran deg, og bare bable. Det gjorde jeg altså med. Jeg bare satt opp kamera, så bare snakket om det som jeg bare tenkte på der og da. Så bare klippte jeg det til et eller annet jeg synes var gøy. Det finnes gratis redigeringsprogrammer. Bare bruk Google. Google er det beste i verden. Bortsett fra YouTube. Men Google er jo YouTube, så basically Google. Ja. Nei, men jeg håper i hvert fall at dere fikk litt ut av denne videoen her. Og hvis det er noe mer dere lurer på, så er det bare å bruke kommentarfeltet. Fordi da kan jeg svare dere. Så godt jeg kan, i hvert fall. Men jeg håper i hvert fall at dere fikk noe ut av den. Jeg babler veldig mye, men jeg... Det er sånn jeg får ut budskapene mine fortest, lettest, mest understandable. Jeg håper i hvert fall at dere likte videoen. Lykke til med å starte din egen YouTube-kanal. Jeg kommer til å lage en video om noen uker hvor jeg reagerer til mine abonnenters YouTube-kanaler. Det gleder jeg meg veldig til. For jeg vet at det er veldig mange av dere som har YouTube-kanal, og jeg vil gjerne abonnere på noen nye og følge med på. Så yes! Men jeg håper virkelig at dere likte videoen hvis dere gjorde det, skriv en tommel opp. Og så snakkes vi i neste video. Ha det!